gjerne takke for 25 år. Som vi har delt med dere, dere med oss. Det har vært en begivenhetsrik reise. Og vi har fått med oss mye. Vi har også fått med oss etter hvert hva som har vokst fram hjemme av meget dyktige artister og musikere. Og det er en spennende utvikling. Som vi har også stor glede av ved den anledning vi får, sånn som vi holder på, sånn som vi har fått lov til å holde på, så har det gitt oss muligheten til å være med og støtte noen av disse artistene slik de har valgt ut på denne turnéen som vi har hatt. En annen ting som, og det er veldig fortjent, det er helt sikkert, det som en videre naturlig følge av dette, så har vi også plukket med oss underveis i på vår vei to meget dyktige norske musikere som vi har hatt med nå i 2-3 år. De har vært med på albuminnspillinger, singleinnspillinger og alt mulig rart, og nå da to store turnéer, hvorav denne siste her. De har vært en stor berikelse for a-ha. De sitter her. En sitter, han sitter bak tronen, det er Carl Oluf Wenneberg.